President, spørsmålet går til landbruks- og matministeren og gjelder økologisk produksjon, som Høyre er svært positive til. Vi mener at det er en produksjon som kan bli svært lønnsomt. Det er etterspørsel i markeder som betaler godt. Men vi har en bekymring, president, og det er nettopp kommet en rapport fra Norsk institutt for landbruksforskning som viser at den totale førstehåndsverdien av økologisk produksjon er 400 millioner kroner. Det er ca. 1,5% av total produksjon her i landet. Så viser også denne undersøkelsen at den offentlige ressursbruken for å få frem disse 400 millionene også er 400 millioner kroner. Og samtidig vet vi, president, at av disse 400 millionene så er det bare 200 millioner som selges som økologisk, altså bare halvparten av det igjen. Så kjenner vi til, president, fra landbruksmeldingen at man skal opp til 15% av omsetningen i økologisk. Det betyr altså en tidobling fra i dag. Vi er på 1,5%, det er 400 millioner. Vi skal opp til 15%. Det betyr at vi skal ha en førstehåndsverdi på 4 milliarder kroner i økologisk produksjon om 8 år. Og da blir spørsmålet mitt til landbruks- og matministeren. Når han allerede nå bruker like mye i offentlig ressursbruk som vi har i førstehåndsverdi, hvordan vil dette se ut om 8 år? Hvordan skal han finansiere disse 4 milliardene over budsjettene i 2020, president? Statsråd Lars Peder Brekk. Ja, president, jeg glad for at Høyre understreker også at de opptatt av økologisk produksjon. Det viktig at vi greier å stimulere det i fremtiden. Denne undersøkelsen fra Norsk institutt for landbruksforskning understreker at det brukes ca. 369 millioner kroner på økologisk produksjon. Det er da en sammenstilling, jeg har lyst til å understreke, det er en sammenstilling av direkte støtte til økologiske bønder med tiltak som går både til utvikling og til forskning og undervisning. Så vi kan ikke se på de midlene som utelukkende går til økologisk produksjon. Det gjør ikke det, altså det går også til forvaltning. Og NILF understreker, for jeg sjekket ut det, understreker at det hersker stor usikkerhet ved tallene. Effekter for konvensjonell produksjon ved disse midlene er ikke vurdert blant annet. Det er et overordnet mål at landbruket er miljøvennlig. Utvikling av økologiske driftsmetoder bidrar med kunnskap og teknologi som da kan nyttiggjøres i hele landbruket. Det er også en effekt. Markedet for økologisk mat, som også representanten Flåtten er inne på, det svinger stort. I 2008, like etter at jeg ble utnevnt til landbruks- og matminister, så fikk jeg brev fra sjefene for alle dagligvarekjedene om at økologisk produksjon måtte økes i Norge. Så gikk det ikke så lang tid. Finanskrisen kom, og markedet falt dramatisk. Det som skjer nå, er at omsetningen av økologiske produkter øker med 10% fra 2002 til 2011. En rapport som Statens landbruksforvaltning la frem i forrige uke. Det totale salget var da over 1 milliard kroner. Det er økt markedsaktivitet og økt konkurranse i dagligvarekjedene som viser seg i den siste tida. Den målsettingen som ble satt på 15% er satt for at svingninger i markedet ikke skal undergrave en langsiktig satsing. Og det tar tid til å omstille til økologisk produksjon og utvikle et økologisk sortiment som er tilpasset dagligvarehandelen. Det er en ambisjon at vi greier å jobbe videre med det, selv om det er en svært ambisiøs målsetting. Flåtten til oppfølging. President, det forundrer meg at statsråden bruker taletid her i Stortinget til å bortforklare NILFs egne rapporter. Og når det gjelder denne undersøkelsen som SLF har gjort om at omsetningen øker, så viser tallene når man ser over en 3-4 årsperiode at omsetningen av økologisk ligger i beste fall i stabilt sideleie. Men jeg skal ta en bekymring til, og et regneeksempel til med statsråden. For å omsette det vi gjør nå, så brukes 4%, nesten 5% av arealene til økologisk produksjon, for å få frem 1,5% av førstehåndsverdien. Og da greier ikke jeg å regne på annen måte enn at når vi skal ha 10-gangeren i førstehåndsverdi,
så må man også ha det, eller noe i nærheten, på arealene. Står dette i samsvar med de ambisiøse målene om bruk av arealer og økt landbruksproduksjon som ligger i meldingen, president? Statsråd Brekk. President, la meg understreke at satsingen på økologisk produksjon er svært ambisiøs. Vi har ikke kommet så langt som vi ønsker, men vi ønsker å fortsette arbeidet for å nå de målsettingene der. Det er også viktig å understreke at satsingen på økologisk produksjon har en sideeffekt over på den konvensjonelle produksjonen. Det har med kunnskap om redusert bruk av sprøytemidler, det har med miljøinnretning av produksjon. Så ambisjonen er veldig klar, vi ønsker å gå dit. Så bortforklarer jeg ikke, president, tallene. Jeg bare understreker at det er stor usikkerhet ved det NILF har lagt frem, og så sier jeg samtidig, som har kommet etter at NILF la frem sine tall, at i det siste året så har omsetningen av økologiske produkter økt med 10% fra 2010 til 2011, etter at det har hatt en svært stor dropp etter finanskrisen. Jeg ser muligheter i økt produksjon. Så til spørsmålet om dette vil gå utover produksjonsmulighetene på andre områder, som er det siste spørsmålet fra Flåtten. Jeg tror ikke det. Jeg tror vi skal greie å jobbe både med å øke den økologiske produksjonen og samtidig ivareta ambisjonene om å øke norsk matproduksjon konvensjonelt.